til dere? Hele dagen på tre spiker. Skulle vært det her. En på andre skia. Du skal henge det der på veggen, sant? Det holder meg til, ja. Lett meg nå ta over i det minste. Fikk deg jobben av arbeidsbetrygg, det er jo helt topp. Ja, klart det er topp arbeidsbetrygg. Du slipper man jo tenke på en skole av det her, mannskiten. Ja, det kan være bra. Jeg går ikke gå andre steder. Jeg går siste år på skolen og sånn. Går jeg usikker fremtiden, vet du. Ja, det er jo så. Så er det blir bedre å stå på her og arbeide litt. Det er litt spett da. Ja, jeg ble nå litt klar. Kan ikke vi ta oss en 5 minutter? Kjøp. Det er musikk på radio på taket.